gratulerer med dagen, Storkus. Håper du får en kjempefin dag. Ja, og uten alt for mange utrykninger, ikke sant? Snorkus, har du tenkt på hvordan du skal feire bursdagen nå? Jo mindre styr, jo bedre, Raff. Du fortjener masse styr, Snorkus. Du er jo den beste brandbilen i hele vennebyen. Noe som hadde gjort meg virkelig glad var å se alle vennene mine i dag. Det er mer enn nok for meg. Sitt, Timba. Sitt. Så flink du er. Bra jobba. Flink bist, Timba. Stopp, alle sammen! Hør på meg! Hei, Jumpy. Hei, Jumpy. Vet dere hva? Snorkus har bursdag! Vi vet det, Jumpy. Vi skal bort til brannstasjonen for å gratulere ham nå. Jeg skal gi vennen min, Snorkus, den beste, største til overraskelsen i hele verden! Men Snorkus liker ikke så mye styr, Jumpy. Kanskje han blir flau hvis han får for mye oppmerksomhet? De på brannstasjonen har allerede gitt ham en bøtte til presang. Ha! Jeg tenker ikke på noen barnslige bøtter. Jeg tenker på noe... noe... megasvært og storslagent. Hei, Jumpy. Vil du ha et eple? Nei, takk. En banan? Nei, jeg er for spent til å spise. Jeg vil gi Snorkus den besteste presangen i verden! Jeg kommer bare ikke på noe. Hva med en fotball? Nei, Snorkus spiller ikke fotball. Han ville kanskje likt en ny brannbøtte? Fått en! Du kunne kjøpt en stor ballong med et bilde av Snorkus på den. Morten! Det er den supreste, dupreste megaideen jeg har hørt! Gratulerer med dagen, Snorkus. Takk, Ambus. Alle sammen er veldig snille mot meg. Fordi du fortjener det, Snorkus. Og hvor er Ted? Han skulle hogge ved i venneskogen. Han sa han kom innom senere. Bare vent til Snorkus får se denne! Den største, besteste ballongen i hele vide verden!